spredaren! Hehe, yippie! Ja! Åh, den har ikke kommet enda. Jeg gleder meg sånn til at den kommer hit. Den skulle ha vært her nå. Vent og se. Det er den beste tingen noensinne. Ja! Den er her! Den er her! Nå er den endelig her! Kult! Jeg har gledet meg så mye! Hva skjer her, da? Hva som skjer? Det er Super 3000 sprederoboten jeg bestilte. Wow! Den var skikkelig kul! Den skal hjelpe meg med å vanne den økologiske hagen min. Haha! Se! Så søt! Hva er disse tegningene? La meg se. Det ligner en bruksanvisning. Men jeg skjønner ingenting av den. Ikke jeg heller. Jeg er sikker på at Nala og Lea kan hjelpe oss. Vi går og spør dem. Ta med denne. Jeg blir her med Lady. Ikke rør den. Jeg vet du har lyst. Ok, ok. Og sånn, så ser den ikke ødelagt ut. Se hva du har gjort! Sprederoboten min! Connie, var det deg? Jeg var så vidt borte den. Jeg så ikke at den sto der. Jeg er lei for det, Katie. Jeg er veldig, veldig lei for det. Greit, men du må fikse. Pass dere! Au! Hjelp! Sprederoboten går beskjært! Au! Varsko her! Kult! Jeg fant den gyllene smukken! Au! Jeg fant den gyllene smukken! Du det ikke bare? Jeg biter ikke. Ja, nå var du veldig modig. Og altså, jeg tror ikke du gjorde det med vilje. Du reddet jo alle sammen. Og det var et utrolig hopp! Så du er ikke sint på meg? Så klart ikke. Det er jo bare en sprederobot. Ja, en Super 3000. Vet du hva? Den er ikke ødelagt. Jeg bestilte visst fontenen. Ikke sprederoboten. Jeg må følge bedre med neste gang. Hei, dere. Jeg lover å ikke trykke på flere knapper. Det her er den beste hagen i verden. Nå er det min tur til å stupe ned til meg. Se nå, jeg hopper. Hei! Med
på Crybabies med talent! Hvem får med seg det store troféet hjem? Ok, dere. Nå, alle sammen finn plassene deres. Ja! Er dette bra? Hokus pokus. Her kommer talentet, folkens! Hæ? Nala, ikke snik i køen. Det er Dottie sin tur. Det er helt i orden. Jeg har ikke noe imot det. La konkurransen begynne! Ta vel imot de utrolig dyktige dommerne våre! Den alltid vennlige Katie! Den bestemte Fancy! Og Lady? Hun sovner nesten alltid. La oss få inn første deltaker! Jeg er klar! Hei! Det er Dottie først! Det er greit. Nala kan gå først. Bare gå. Du kan starte hvis du vil. Slutt da! Jeg Nei, går! Nei, jeg! Sorry, folkens, men publikum venter på å se hva jeg kan. Hei, hei! Kom tilbake hit! Det er ikke din tur! Hør etter! For dere har aldri hørt noe som det her før. Wow! Noensinne! Takk, Nala. Du har rett. Vi har aldri hørt noe som det der før. Vent da! Jeg kan en sang til! Neste! Din tur. Takk, Dottie! Hun kommer tilbake. Showet må videre! Få se flere talenter! Nei, nei, nei! Nå er det min tur! Men Conny, det er ikke din! Ta-da! Dette er virkelig spennende! Cupcakes? Denne konkurransen har alt man kan forestille seg. Hør på når jeg spiller! Hvem er neste mann? Det som trengs her nå er magi. Abrakadabra! Og nå vil ballen forsvinne! Hæ? Abrakadabra! Vi er tilbake! Jeg får kontroll! Og den forsvinner! Og nå har ballen forsvunnet! Endelig! Og nå til den siste! Nei! Jeg skal klare det denne gangen! Det er utrolig! De gir seg ikke! Vet dere hva? Jeg gir opp! Er det flere deltaker igjen? Ok, siden det ikke er flere, så går første premien til... I know that we'll be friends forever. Come, take my hand through the stormy weather. Wherever you are. Jeg tror vi har en klar vinner!
Du kan ikke være langt unna. Kanskje du er der. Eller her. Eller der. Fant deg! Kom tilbake, Lisa. Jeg fant deg. Du kan ikke gjemme deg igjen. Det er ikke lov å jukse. Lisa, hvor er du? Lisa? Åh! Wow, så kult! Æsj! Hæ? Hva slags bok er dette? Fantasyverden? Jeg får den ikke opp. Lisa! Wow! Se hva jeg fant! En tryllestav! Hva er galt? Det er en kul tryllestav! Den er bedre enn min! Hæ? Lisa, hva skjedde med deg? Wow! Den er faktisk magisk! Vi prøver den! Skal vi dele den? Ok, en halv til deg og en halv til meg. Men du har spist mitt stykke. Nei, det har jeg ikke. Det var du. Du lyver. Jeg vil ha stykket mitt. Jeg lyver ikke. Kaller du meg en juksemaker? Meg? Jeg vil ikke spille. Hent ballen, Spa! Kom igjen, en gang til! Du er så morsom, Spa. Se hva du har gjort! Se, jeg visste det. Nå gir det plutselig mening. Det var deg. Det er din skyld at jeg ikke fikk noe kake. Unnskyld, jeg gjorde det ikke med vilje. Synes dere det ikke var morsomt? For deg, kanskje? Ja, akkurat. Det er ikke noe morsomt å tape, faktisk. Eller å bli dekket av kake. Jeg stikker. Jeg også. Nei, ikke dra. Det var jo bare en lek. Jeg har en magisk tryllestav. Se! Jeg har det! Stol på meg, Lisa. Si unnskyld til dere. Jeg ville bare prøve den magiske tryllestaven. Og vi er lei oss for at vi ble sure. Vi vet at du har et godt hjerte. Magic Tears! Ja! Wow, for en kake! Ja! Et megasjampre! Wow. Så kult! Takk, Lala! Dette er gøy! Bare vent og se hva jeg kan gjøre med den magiske tryllestaven min. Hæ? Den var jo rett der. Og Lisa? Har noen sett Lisa noen sted? Lisa!